Hei, Tina. Hei. I dag har jeg fått beskjed av Øystein om at vi bare skal ha det gøy. Noen ideer? Kallball, kanskje? Tenk i fotball, jeg. Ja! Ja, det er bra, Grisa. Er ikke det all right? Jo, det er jo det. En god fotball. Ja, her er fotballer. Ball! Kom det som igjen. God dag, herre samle. God dag. Kan vi ikke ha kanonball i dag siden det siste gymtiden vår? Nei. I dag skal vi ha polititesten. Ja! Yes, polititesten! Bare at du har engasjement varsler. Takk. Er det samme som klar nå? Ja. Nei. Ok, klar, ferdig, gå. Ja, har du en skade, du da? Ja, skadet kneet mitt. Nei, det er ikke bra. Men har du tilfelligvis noe mat? Ja, har du faktisk to brødskiver med nougat i sekken. Det hørtes godt ut. Da har du lyst på en? Ja, takk som spør. Ja. A few minutes later. Reis dere opp. Anna. Ja. Guten Tag. Vi setter stoisch. Ja, i dag skal vi holde på med grammatikk og språkbade. Da kan dere slå på seite 28. Jeg er 28. Ja, vær stille. Nå har vi brukt dere 10 dyrebare tysk sekund. Ja, her skulle det egentlig stå igjen, vet du. Ja, Kristian. Trenger du hjelp? Ja, alle bare fortsatt med arbeidet. Ja, Kristian, hva du trenger hjelp med? Hva tar med dyr? Ja, det her er jo da sånn grammatikk som vi har drevet med i de forrige timene. Også kjent som innsidefastninger. Bare tenk på det, og så ser du i grammatikken, så får du det til. Ja, ok. Ja, er det noen flere som trenger hjelp? Roar. Ja? Hva betyr ordet farad? Ja. Det er en setning, eller noe sånt. Ja, det kan jo bety mange ting. Det tilfellet her er jo da sykkel. Ja. Men hvis du klarer oppe bak i grammatikken, så kan du finne andre betydninger, og så kan du se hva som passer best. Og... ja, så råkner jeg... Hva styrer vi? Det er alltid litt tid for trening. A few minutes later. Ja, franskgruppa må ha seg ut. Det er enda 1 minutt, 48 sekunder og 1300-deler igjen av timen. Wow. Ja. Piff, piff, alle går ut. Sånn, ja. Ok, rett noen innsidepasninger. Det er for timen over. Thank you.
dag. Ja, i dag skal vi ha om kristendommen. Ja. Jeg profet. Jeg profet? Jo, det når du tar og tenker på kristendommen, ikke sant? Religion, Jesus. Og så tar du litt sånn smågodt, plukk og mix, blander det sammen, ikke sant? Tar du og så spiser det. Da blir det en sånn bånd med Jesus. Say what? Mali, tenk på den sekken, supermarkedet, ikke sant? Ja, men da prøver jeg ikke om det går til helvete. Nei da. Samt det går så bra. Ja, Alva? Jeg bare lurte på om jeg kunne få se en vits. Ok. Ja. Hvorfor skrev Moses de 10 bud på stein? Nei, jeg vet ikke. Fordi han fikk ikke låne Noahs ark. Kom igjen, 10. klasse! Kom igjen, Modera, rise to roll! God dag, 10. klasse! Skal du snakke mer enn 45 minutter? Dokker! Vær stille! Vær stille! Astrid, ikke Astrid her i dag? Jo. Hei. Astrid, jeg så deg ikke der du satt. Ja. I dag så skal vi jobbe med arkitektoppgaven. Erling og Christian, nå slutter dere. Vi skal begynne med arkitektoppgaven. Dere vet, hvis jeg ikke hadde vært lærer, så hadde jeg vært en ingeniør. En ingeniør, det så fantastisk. Det så mye arkitekt har dere sett hus deres, kanskje? Ja, det så mye fine former. Eirik, nå snakker jeg, så nå må du være stille. Dokker, vi har ikke tid. Dokker, vær stille. Vi har ikke tid. Hedda, ikke himle med øynene når jeg snakker. Det er viktig. Hva? Jeg klødde meg! Hedda, dere. Vi har ikke tid til det her i dag. Det så mange fine bygninger her i verden. Ja, Noah. Mark, kan vi ikke heller bare begynne å jobbe i stedet for at du sitter og snakker i begge timene våre? Det har jeg tatt så mange ganger nå. Stemmen min, det mitt verktøy. Og hvis jeg ikke får lov til å snakke, så blir det ikke noe av. Ja, men... Nei, Noah. Du skjønner, stemmer har blitt brukt i flere år i Amerika og i USA. I USA, når jeg var ung, da brukte de stemmene våre som instrument. One eternity later. Det derfor jeg elsker å bruke stemmen, for det er et instrument, så du kan nå ut så... Eirik, Molly, ta oss vekk, Eirik. Eirik? Jeg har ikke puls. Farsken altså, det skjedde igjen. Kom igjen alle sammen, vi legger ham med de andre. Ingen sier det til foreldrene, ok? Ingen, alle holder kjent. Det som skjedde her blir her, folkens. Lisbeth er alltid for sein. Ja, og så klager vi hvis vi kom 2 sekunder til den. Vi skal lære om adjektiver. Ja, for at noen
fortelle meg, Lisa. Vær adjektiv på franske grunner. Hæ? Noa, vær adjektiv. Abba. Sara, kan du fortelle oss hva adjektiv på fransk er? Les adjektiv. Ja, men vi snakker ikke engelsk her, Sara. Les adjektiv. Kan du fortelle meg hva et adjektiv er? Dette burde dere vite også. Et adjektiv er det som beskriver substantivet. Ja, hvorfor skriver ingen av dere ned? Ja, som jeg sa, så er adjektivet det som beskriver substantivet. Hallo, hvorfor skriver dere ned sanger? Eksempel på adjektiv, det er farger, for eksempel blød. Da vi blød, vi er rouge. Hvorfor skriver dere ned snakker? Fordi du sa hvis vi skriver ned. Ja, men dere må høre på hva jeg sier da, så vi gjør jo det! Er du sur nå, Jyn? Nei! Ja, Andrina er sur, Jyn. Da vi ferdig. Rouge! Yes! Takk, Andrina! Hva betyr rouge? Rød! Rosa! Hva betyr rouge? Å, drikke! Noe! Blått! Hva betyr blå? Blå! Wow! Hva betyr blå? Hva betyr blå? Svart! Ja! Sur! Skal vi skrive litt der?
Er det litt? Nei, det dritig. Jeg har ikke rakt å skrive den selv. Rakk alle sammen å skrive ned noe? Nei, jeg har ikke nesten ikke fått ned noe. Seriøst, Noah, du har gått på denne skolen her i 10 år. Det er visse ting vi må forvente, altså. Ja, er det noen som har noen spørsmål nå? Erling, hvis da det der har med Star Wars å gjøre, da kaster jeg det ut vinduet. Hei, Tian! Hei! Hei, Tian! Hei! Ja. Ja, ah, så fin mandagsmorgon. I dag skal vi ha om den kalde krigen. Men kjent jo oss litt kjølig, du. Ja, så her har vi... nei. Vil du ha en annen farge, da? Der, ja. Her har vi USA. Og så borti her har vi Sovjetunionen. Ja. Var det noen spørsmål, eller? Ja, hei da. Skrives ikke USA med en A? Jo, ta den på. Nei, unnskyld. Nei, Der har vi det, vet du. Ok, Nei, Erling. Vet dere hva det betyr? Nei. Erling får anmerkning for bråk. Ja. Forbannet kvemhaug, hvem er som har vært borte her nå da? Edvard, sett deg opp. Edvard! Edvard, sett deg opp, ellers så går du ut. Ok. A few minutes later. Scania er så mye bedre enn Volvo. Nei, det er jo faen ikke det. Du har en klump i trynet. Scania er så mye bedre. Nei, det er jo faen ikke det. Nei, nei, gutta. Alle vet jo at Chevrolet er best, vet du. Ja, hva spiller du her da? Nei, jeg har nok selv en Chevrolet Suburban da. Many hours later. Ja, det var noe sånn Pontiac klutt da. Nei, er dagen ferdig allerede? Ja da, Lars, du har snakket om bil i hele dag, du. Så det blir ikke noe læring på oss. Ha det! Nei, faen altså, nei.